Det vanlig at det en kultur rundt rus på arbeidsplassen. Nesten alle bedrifter i Norge tillater bruk av alkohol ved hyggelige sammenkomster og på jobbreiser. Rus kan være til glede. Hei, gutta boys, jo. Står til den. Men konteksten essensiell, og rusmidler kan føre til alvorlige private og sosiale problemer. Alle bedrifter bør ha regler og retningslinjer som regulerer rusmiddelbruk i arbeidssammenheng. En tydelig rusmiddelpolitikk virker forebyggende i seg selv. Alkohol det dominerende rusmiddelet i Norge. Men hasj, kokain, amfetamin og nye eksperimentelle rusmidler gir også problemer og helseskader for både individer og arbeidsplasser, og de har andre symptomer enn alkohol. Enkelte medikamenter kan også gi rus og avhengighet. Dersom du ser eller fornemmer at en person påvirket på jobb, ja, jeg vet ikke om det. Du hadde drukket før du kom på jobb, Oskar. Skal du alltid henvende deg direkte til vedkommende og ta initiativ til en umiddelbar samtale. Tegn på et mulig rusproblem kan være sykefravær, for sent komming, redusert ytelse, stemningsforandringer, lukt, depresjon og ukritisk adferd. Her gjelder jo før, jo bedre. Jeg tok meg kanskje en liten på morgenkvisten. Et rusproblem som det ikke blir tatt tak i, blir verre. Gode ressurser til støtte og veiledning AKAN-kontakter og bedriftshelsetjenesten. AKAN et etablert samarbeid mellom NHO, LO og staten med et aktivt kompetansesenter. En AKAN-kontrakt inneholder et individuelt tilpasset støtteopplegg for en arbeidstaker som har rusproblemer, og et alternativ til oppsigelse.